Claro. Ian. Start. Det er omstart. Omstarten ble forårsaka av ekvipasje nummer 11, Marit Valstad med Sjøvoldsvarten. Dårlig valting. Kjør til ny start. Klar. En. To. Kjør. Kom over om dagens fjernløp uten nummer en Spangnora. Beste gang tre Maiken som tar føringen foran to Tatino. Deretter fire Varg Svarta som alt utvendig. Opprygg på den kommer 5 stjernevin. Vi starter hvert for 11 Sjøvold Svarten som har tapt en 20 metring. 3 Maiken i front da. 5 stjernevin drar nå annet sporet. Han utvendig for 9 Tverdalsprinsessa. Skryper 5 stjernevin i lederyggen. 3. innvendig da for 2 Tatino. Først i annen spor 9 Tverdalsprinsessa. Annen utvendig 8 Arkimedes. Så har vi tredje utvendig 7 Pilmyra. Første 5 gikk etter 34,9. Fjerdest i tredje spor 10 Lea. Fjerde innvendig for 4 Varg Svarta. Femte innvendig 6 Mamma Mia. Så er det en par-tre lengder tilbake til 11 Sjøvold Svarten som i ferd med å ta igjen feltet. 3 Maiken i front med 9 Tverdalsprinsessa på utsiden. I lederyggen 5 Stjernevind og en utvendig 8 Arkimedes. Tredje innvendig har vi 2 Tatino. Tredje utvendig 7 Pilmyra. Fjerde innvendig 4 Varg Svarta. Fjerde utvendig da for 10 Lea. 1000 gikk etter 33,8. Femte utvendig har vi 6 Mamma Mia. I tredje spor utvendig nå 11 Sjøvold Spartan. Vi har runden igjen til mål og galopperer 3 Maiken. Overtar føringen av 9 Tverdalsprinsessa. Opp som andre hest 8 Arkimedes. Tredje innvendig for 3 Maiken. I lederyggen 5 Stjernevind. Fjerde innvendig 4 Varg Svarta. Annen utvendig har vi 7 Pilmyra nedover siste bortre langside. Tredje utvendig da for 10 Lea. Fjerde utvendig nå for 2 Tatino. Har 11 Sjøvold Svarten på utsiden. Elver Sjøvold Svarten som går bra nå nedover siste bortre langside. Vår 9 Tverdalsprinsessa fører han med 8 Arkimedes nærmest. Lengde fram til lederyggen har 5 stjernevind. For
Forsøker også 7 pilmira ned mot siste sving. Kommer på via tredje spor og på Jan utvinner da 10 Lea. 10 Lea som søker ut i rygg på 7 pilmira. Vi går opp for 3 Maiken. På tredje hest i tredje spor da 11 Sjøvold svart. 9 Tverdals prinsessa ser oppløpet først. Får nå utvendig 7 pilmira. Gir slitt gjøre 8 Archimedes. Ut i banen kommer 10 Lea, lenger ut 11 Sjøvold svart. 10 Lea i ferd med å koble et grep her for Roar Valsø. Svarer litt innvendiggjort 9 Tverdals prinsessa. Det er Roar Valsø, 10 Lea som vinner foran 7 Pilmira, tredje 9 Tverdals prinsessa. Første seieren i karrieren. Lea, hvor godt smaker det, Roar? Jo, godt. For det plagdes mye mer av her, så det smakte godt, ja. Du fikk løpet kanskje sånn som du håpet på? Ja, jeg fikk et fint løp, så ikke noe skyld på det her. Litt sånn sjuende starten for deg også i år, Roar. Du er ikke lik jam på travann lenger? Nei, da begynner jeg å bli gammel, vet du, og så er trappene ned. Så vi har jo bare to hester nå som vi trener. Men det hjelper jo å få med seg en sånn hjem. Ja, det er fint. Det er bestandig artig å vinne. Gratulerer så mye. Takk for det.